Da har vi startet forelesning 2 i kurset transportøkonomi. Og det betyr at nå stuper vi rett inn i det som er den første transportøkonomiske modellen. Noen av dere vil slite litt med å være med på den modellgjennomgangen som vi nå skal ha dere med på. Og det jeg skal gjennom, det finner dere i kapittel 2 i Grøvdal og Gjelle. Den ligger på nettet. Og kapittel 3 i den engelske læreboken McCarthy. Da er det side 47-58, som er basis for de neste forelesningene. Og det vi begynner med, det er det som er bolk 1. Da er det etterspørselsanalyser, etterspørselsdelen, det å skjønne markedet. Og da skal vi i dag klare å forstå hva som er det teoretiske grunnlaget bak en etterspørselsfunksjon. Alle husker fra grunnkurset i mikroøkonomi at du kan skrive etterspørselsfunksjonen som store T. Store T da, det kan bety etterspørselen etter bussreiser i et tettsted. Antallet passasjerer på bussen er lik en T-funksjon av prisen på buss. Det er da PT, transport. PX er prisen på alternative goder. Hos oss kan det godt være prisen på å reise med bil. Y er inntekten. Og Fi er en parameter som gir uttrykk for preferanser og endring i preferanser. Så generelt, T, transportvolum. Og så ser vi på de tre grunnleggende parametrene, pris for transportgode, og andre priser på andre goder som påvirker transportetterspørselen. Det er den funksjonen vi nå skal utlede. Hva ligger bak den funksjonen? Og alle som har skjønt dybden i markedet sitt ved å kunne etterspørselsfunksjonen, både fra teorien og fra empirien, har da grunnlaget for å være en god transportøkonom. Ja. Vi skal lære teknikker på å forstå markedet. Til venstre, eller til venstre bak meg, så har jeg skrevet på tavlen den funksjonen dere er helt sikre på i en eller annen versjon å få til eksamen. Det er etterspørselsfunksjonen på lineær form. På transparangene mine så har jeg etterspørselsfunksjonen generelt. Til venstre så finner dere de samme variablene. Etterspørselen etter kollektivtransport T. Prisen på bussreiser, PT. Og foran prisen på bussreiser så står det en liten parameter A1. A1. Og så er det pluss A2 gange PX. A2 er da en parameter foran alternativet, kostnaden med reise med bil, pluss A3 ganget Y. A3 er da parameteren foran inntekten, pluss den siste parameteren A4 gange parameteren Fi for preferanser. Vi skal skjønne hvordan den generelle fremkommer, og den lineære er bare en valgt funksjonsform. Og den lineære som står der betyr at hvis prisen på kollektivtransport øker med en enhet, PT, så faller antall reisende med kollektivtransport
med en fast faktor A1. Sånn. Når prisen på å reise med bil øker med en enhet, PX, så betyr det at trafikken øker kollektivt med faktoren A2. Og når inntekten øker med en enhet Y bak meg, til venstre, så betyr det at øker inntekten med en enhet, så går kollektivreisen opp med A3 enheter. Den skal dere komme til å bli fortrolig med i ulike regnesammenhenger. Og så, når jeg sier at vi skal gjennom en modell, så er det sånn at alle som er gjennom en akademisk økonomisk utdannelse må lære opp i hodet sitt å skjønne verden utifra modeller. Sånn er det bare. Skal du skjønne noe dypt, analytisk, så lager vi enkle modeller. Så er det alltid sånn at vi begynner med å lage de i aller enkleste form, og så gjør vi de litt vanskeligere etter hvert, og så ligner vi mer og mer på virkelighetens verden etter hvert som vi gjør det vanskeligere og vanskeligere. Og det dere kan være helt trygge for, det er at bruken av etterspørselstid, teori og etterspørselsfunksjoner, det brukes i virkelighetens verden. Dette er en tilnærming som har overlevd tidens tann og doseres ennå over hele verden. Alle som har økonomikurs og transportøkonomi vil være et av emneområdet hvor denne funksjonen er noe av det vi skal skjønne. Da begynner vi med byggeklossene. Alle mimrer da tilbake til den gang da dere studerte mikroteorien. Så nå skal vi bygge oss opp til å skjønne hvordan etterspørselen ser ut, og det er på venstre siden av tavlen. Og så skal jeg oppsummere hva som da er den visuelle presentasjonen av etterspørselsfunksjonen, som er den vakre figuren dere leser på tavla til høyre for meg. Det er en av de byggeklossene som dere skal være fortrolig med og tegne og vurdere markeder ut ifra lineære etterspørselsfunksjoner. Byggekloss nummer 1. Alle som skal inn i et marked vet at de må skjønne at det er noen husstander, og nå ser vi i denne byggingen på husstandenes etterspørsel etter reiser. Som jeg sa forrige gang, så utgjør reiser en voksende og en andel som er over 20% av det private konsum, relativt mye på bil, relativt mye på fly, og vi skal skjønne hva er det som driver konsumentene til å etterspør reiser. Da starter vi med preferansene. Det er et forsøk på første byggekloss. Hva er de grunnleggende preferansene, de grunnleggende behovene som alle går og bærer på, som er en av driverne bak det å reise? Du trenger å reise for å komme på jobb. Du trenger å reise for å levere barn. Du trenger å reise for å besøke venner. Og det gjør du med ulike transportmidler. Og i hvilken stor grad du gjør det, drives av husholdningenes preferanser, som også er et bilde på behovene. Da definerer vi en preferansefunksjon. Husker dere den fra mikroteorien? Det er da U for nytte, er en U-funksjon av
transport, store T, og andre goder X. Altså du skal velge mellom transport og andre goder innenfor de preferansene som driver deg. Ja? Da husker dere at det var noe som het valghandlingsteorien, som er sånn at hvis du kan stilles overfor ulike menyer og goder, og du kan svare at en kombinasjon er bedre enn en annen, jeg prefererer noe for noe annet, og jeg kan si når tid er omtrent like gode, du kan alltid klare å velge det bevisste valg mellom to gode sammensetninger. Du er rasjonell hvis du sier at gode sammensetning A er bedre enn B, og B er bedre enn C. Da er du rasjonell med en konklusjon, da er også A bedre enn C. Er A bedre enn B? B er bedre enn C, da er også A bedre enn C. Og hvis implisitt disse godene er sånn at du alltid har lyst på litt til, du er alltid der at du vil ha litt finere bil, du er alltid der at du vil reise litt oftere til syden, du er alltid der at du kunne tenke deg enda litt mer pils, du er alltid der at du ønsker deg bittelitt finere og mer moteriktige klær, sant? Så godtar vi de tre hovedbetingelsene, simsalabim, så kan vi lage det som er første byggekloss i teorien vår. Da lager vi et indifferenskart. Neste. Da er det som kalles fig 1, er da indifferenskurver som er sammenhengende punkter i godediagrammet hvor individen er indifferent i nytte. Da kan du gå til 3.1 først, så går vi tilbake etterpå. Da har dere T langs den ene aksen, så har dere X langs den andre. T er transport, X er andre goder. Da kan du alltid si at langs nyttekurven U1 så er du indifferent. Da er sammensetningen mye transport og lite X like bra som et annet punkt på kurven med mye X og lite T. Så U1 er samme nyttenivå. Er du over på U2, så er du på et høyere nyttenivå. Er du over på U3, så er du enda høyere. Så derved beskriver vi preferansekartet med den typen kurver som er sånn at det begrepet vi skal være vant med, substitusjon, godene substitueres for hverandre i behov, det er en bevegelse på tvers av kurven langs en indifferenskurve. Skalaen utover i diagrammet fra U1, U2, U2, U3, det er å bevege seg på høyere nyttenivå utover i nyttediagrammet. Sånn ser dere da som rasjonelle individer ut oppi hodene deres. Indifferenskart. Så går du til neste figur. Der forutsetter vi, når vi da vet når vi er på nyttenivå U1, så forutsetter vi at punktene H, I og J er akkurat for denne personen like gode. I punktet H så har du 20 enheter X og 10 enheter T.
Og det akkurat like bra som 12 enheter x og 20 enheter t. Da er helningen på disse indifferenskurvene viktig. For brattheten på kurven sier noe om substitusjonsforholdet mellom disse godene. Hvordan godene erstatter hverandre. Da får dere da mimre tilbake omkring det som da på fint var loven om den fallende substitusjonsraten. Brattheten på kurven fra H til I, hva er den? Da gir du fra deg, med å gå fra H til I, så gir du fra deg 5 enheter x fra 20 ned til 15. Så får du 5 enheter t fra 10 til 15. Dividerer du de på hverandre, så får du et røft uttrykk fra brattheten, som da blir 1. 5 delt på 5 er 1. Går du lenger ut i diagrammet og beveger deg fra I til J, så ser du at for å få 5 enheter ekstra transport fra 15 til 20, så trenger du bare å redusere andre goder med 3. Ja. Og da er kurven, brattheten, sånn at den er mye slakere. Jo mer T du har med å gå fra 15 til 20, jo mindre trenger du av andre goder for å si at du er likeverdig. Fra H til J, H til I, så var det 1 mot 1. Fra I til J, så var det 1 mot 3. 1 mot 3. Så det betyr litt sagt med andre ord, den intuitive forståelsen at jo mer transport du har, relativt sett, jo mer betyr det å ha noe annet. Skal du øke transport når du har mye transport, sant, så koster det deg mye mer. Loven om den fallende substitusjonsraten, det er intuitivt, sånn som vi alltid vil oppfatte det. Da går vi tilbake til teksten. To tilbake. Det er da den marginale substitusjonsraten der brattheten på kurven. Den uttrykker da individets vilje til å gi fra seg andre goder for å få en ekstra enhet av transportgode. Det er substitusjon. Og jo viktigere transport det er, jo mer relativt sett må du offre av andre goder for å få en ekstra enhet. Har du lite transport, så måtte du offre en enhet av et ankode. Da går vi videre. Dette var trinn 1. Dette er repetisjon. Så da har vi preferansekartet. Sånn. Hvor viktig er transport målt fra behovssiden? Og da er modellbyggingen å lage det enkle skjemaet med preferanser, nyttefunksjon og et preferansekart. Så kommer neste. Det er byggekloss nummer 2. Og alle vet at studentlånet, stipendet og det en måtte ha tjent om sommeren, det representerer en budsjettrestriksjon. Du lever med en realøkonomisk ramme. Og den realøkonomiske rammen, den definerer vi som Y. Det er den inntekten du rår over. Den kan brukes til å kjøpe transport, PT, prisen, ganger volum T. Så kan den brukes til å kjøpe andre goder,
px ganger volym x. Inntekten brukes til enten transport eller alle andre goder. Det er den realøkonomiske rammen. Alle står overfor en form for realøkonomisk ramme. Det vil si det er alltid noen søkkrike som ikke trenger å bry seg om det, men gjennomsnittspersonen, gjennomsnittshusstanden og studenten i seg delesett har en realøkonomisk ramme. Så endrer vi bittelitt på denne inntektsbetingelsen. Da setter vi uttrykket px ganger x på venstre siden. Så deler vi på venstre og høyre siden med px. Da får vi rensa vekk px på venstre siden, så der blir det stående x. På høyre siden står det da et minustegn foran. Så står det relative prisforholdet, pt delt på px ganger t, pluss y delt på px. Det er da en lineær funksjon. Og stigningsforholdet, pt delt på px, kaller vi alternativkosten. Det er viktig. Alternativkost, den forteller oss hvordan vi kan bytte transport mot andre goder i markedet. Ønsker du en enhet ekstra av T, da må du gi fra deg alternativkost, pt delt på px av x-godene. Da ser dere fra ligningen, øker du t med en enhet, alternativkost, da må du, for å holde budsjettskranken, for inntekten er gitt. Skal du ha mer t, så må du ha mindre x. Ikke sant? Reiser du til syden, en ekstra tur, så har du litt mindre inntekt til å gå på byen. Det relative prisforholdet defineres som alternativ kost. Hvor mye oppgir da gode x i markedet for å få en ekstra enhet av t, er alternativ kost. Dette er også repetisjon. Da får dere bare børste støv av og mimre litt tilbake, for dere slipper ikke unna at mikroteorien er en del av byggeklossene våre, og dette modellverktøyet her, det bruker vi om igjen i dette kurset. Dere har hatt det før. Selv om det er bråstart, ja, fra den snille forelesningen til nå er det en modell. Så går vi til hva er kjennetegnet i figurform på denne budsjettrestriksjonen. Dette var da byggekloss 2. Da går vi til figuren. Da har vi at hvis vi tegner den lineære funksjonen inn i diagrammet mellom de to godene, da har vi x på den vertikale aksen og t på den horisontale. Så har vi skjæringspunktet med t-aksen i punktet y delt på pt. Det kan også tolkes som hvis hele inntekten brukes til å kjøpe transport, så finner du det punktet ved å ta hele inntekten og dele på prisen for en transportenhet, så finner du da skjæringspunktet med T-aksen, som er
antallet reiser hvis alt brukes på transport. Det samme langs den andre aksen, x-aksen. Hvis alt brukes på andre ting enn transport, hele inntekten på transport, så er det inntekten y delt på prisen på andre goder px, som definerer skjæringspunktet. Og har du en lineær funksjon, og du har to punkter, så kan du tegne linjen. Den realøkonomiske rammen, det betyr nå, har du inntekten y, gitt priser px og pt, så må alle tilpasse seg med volumene t og x innenfor det skalverte arealet. Det skalverte arealet er det som er mulighetsområdet med den inntekten y som er budsjettrestriksjonen. Du har ikke noe valg, innenfor der må du operere. Ser dere den? Neste. Så får dere plutselig en økning i studielånet. Plutselig øker de stipendet med 20%. Da øker y. Ja. Mens prisene px delt på pt, prisforholdet er konstant. Prisforholdet er stigningsforholdet, brattheten på kurven. Så når inntekten øker, så er det en parallell forskyving ut i diagrammet. Ja. Da øker mulighetsområdet med det svarte skalverte arealet. Du har blitt rikere, hipp hurra. Den realøkonomiske rammen din har økt, hipp hurra. Jeg kan bruke mer t og mer x, definert nå av mulighetsområdet, det grå skalverte arealet. Ja. Det er det nye mulighetsområdet. Så ser dere en spesiell ting når dere ser på denne figuren. Ser dere at hvis jeg ønsker meg så langt ut på nyttenivå som overhodet mulig, ser dere da at den eneste måten hvor jeg kan finne punktet E, det er der hvor indifferenskurven U2 tangerer den nye inntektsmulighetslinjen så langt ut som mulig. Punktet E er da å benytte meg av den økte inntekten som ligger i det grå arealet, på å strekke meg utover, gjøre det best mulig for meg selv. Og da går jeg fra U1 til U2. Hvis jeg starter på det lave inntektsnivået, det aller beste jeg kan få til da, det er nivået U1. Det er ikke mulig å komme høyere enn U1, for den realøkonomiske rammen stopper meg før jeg fikk økning i stipendiet mitt. Og når da inntekten har økt, så er det sånn, jeg kan godt velge med punktet G. Jeg kan godt velge med punktet H. Men det er ett og bare ett punkt som gir meg det høyeste nyttenivået, og det er
tangeringspunktet E. For punktet H, da bruker jeg mye transport og lite X. Det var ikke smart, for ved å redusere transportvolumet og øke X-volumet, så beveger meg oppover til E, og da øker nyttenivået. Hvis jeg er på U1 i punktet G, hvorfor er ikke det noe smart? Nei. Hvis jeg øker transportvolumet og reduserer X-volumet, så beveger jeg meg på et høyere nyttenivå, helt til jeg kommer til punktet E. Da har vi den tredje byggeklossen. Og den tredje byggeklossen går selvfølgelig. Når jeg har et gitt preferansekart, tegnet med U1 og U2, jeg har byggekloss 2, jeg har en real økonomisk ramme, definert som budsjettlinjen, og nå tar vi utgangspunkt etter stipendøkning. Og når alle studentene prøver å gjøre det best mulig for seg selv, som alle andre husstander, strekker seg når inntekten øker, på å bruke pengene dine sånn, at du forsøker å gjøre det best mulig for deg selv. Da, når du maksimerer nytten, for et gitt preferansekart, med en gitt realøkonomisk ramme, som byggekloss nummer 3, så havner du i ett og bare ett punkt. Det hellige punktet E, som da er enden på visen i de tre byggeklossene. Ja. An markedsanalyse har utgangspunkt i dette. Dette er den grunnleggende teorien for alle analyser av markedet. Fra mikroteori. Så går vi tilbake til, bretter oss tilbake til teksten. Da tittar vi på 3.1, 3.4 og 3.5, viktige egenskaper ved budsjettbetingelsen. Da går vi til 3.5. Hvis du nå var vi innom, hva skjer når vi endrer den realøkonomiske rammen Y? Hva skjer når vi endrer prisen på transport? Da er det kurven til venstre. Hvis prisen på transport går fra å være PT1, så øker den til PT2. Da svinger budsjettlinjen inn over i godediagrammet, sånn at vi mister arealet skravert til venstre i figuren, som er den realøkonomiske rammen som ble borte ved at prisene har økt. Så en økning av prisene, da ved at transportprisen går opp, det gjør at budsjettlinjen blir brattere. Så det relative prisforholdet, det bestemmer brattheten på budsjettlinjen. Så går vi på den høyre kurven. Da er det prisen på andre goda søke. Mens den venstre kan være hvis prisen på kollektivtransport øker, så snur figuren innover. Hvis prisen på det å kjøre bil, som her kunne være X, øker, så starter vi med PX1, så øker prisen,
Da skyver kurven seg nedover til y px2, som da er et høyere prisnivå. Som er sånn at når bomsatsen på å kjøre Oslo-ringen øker fra 20 til 26 kroner, så svinger kurven nedover. Som da gjør en annen måte å si det på, fordi at det er blitt dyrere å kjøre bil, så har du målt i faste kroner mindre å rytte med. Da mister du litt av din realøkonomiske ramme, for det er blitt dyrere. Så da svinger du om det faste punktet på T-aksen. Ser dere det? Igjen fra mikroteorien. Neste. Så kommer da det som var kloss, byggekloss nummer tre. Hva er det som gir oss det aller høyeste nyttenivået? Gitt preferanser, gitt den realøkonomiske ramme, inntekt og priser. Hva gir den aller høyeste nytten? Det er når vi har at indifferenskurven tangerer budsjettbetingelsen, som igjen betyr at den marginale substitusjonsraten, brattheten på indifferenskurven, er akkurat lik brattheten på budsjettlinjen, som igjen er alternativkostnaden. Når det er oppfylt, så har vi en entydig løsning for T. Da vet vi hvor mye T vi etterspør for gitte preferanser, gitte priser, gitt inntekt, og at alle er rimelig rasjonelle med å strekke seg det lengste de kan. Da viser du neste kurve. Hva mener vi da med at det blir en entydig løsning av T? Sånt? Vi begynner med budsjettlinjen AB. Sånt? Det er den gang da du var fattig student, med et lavt budsjettnivå. Det lave stipendialternativet. Da har du den realøkonomiske rammen AB. Hvordan kommer du da best ut av elendigheten med det gitte preferansekartet? Da strekker du deg så langt ut du kan. Det lengste du kommer er U1. I punktet E så er brattheten på budsjettlinjen AB er nøyaktig lik brattheten på indifferenskurven U1. Der tangerer de hverandre akkurat like bratte. I punktet E har du gjort det best mulig for deg selv. Og da er verdien på transport i volym T1, og det du etterspør av andre goder X1. Så det er den statiske likevekten, gitt preferansekartet U1, U2, gitt realøkonomisk ramme AB, gitt pris, så havner du med å være rimelig rasjonell i punktet T1. Da er brattheten på indifferenskurven nøyaktig lik brattheten i budsjettkurven. Da kan du ikke gjøre det bedre for deg selv. Du kan ikke substituere et gode for et annet og få det bedre. Du har gjort det beste du kan med den rammen du har. Så fikk du budsjettøkning. 20% opp i stipendiet ditt. Du har mer å rutte med.
Hva gjør du da? Da begynner du å titte etter, hva skal jeg kjøpe mer av? Hva har jeg mest glede av å gjøre litt ekstra med? Nå har jeg mer å gutte med, og jeg skal i alle fall bruke budsjettet, for de fleste klarer det. Ikke så mange som har så mye gjennom studielån og stipend når de er ferdig, semester. Så får du en ramme som går fra C til D. Ser dere den? Når inntekten øker, så vippes da parallelt forskyves budsjettlinjen utover. Da er du på CD. Hva er det beste du kan oppnå da? Jo, da glir du helt opp til U2. Det punktet er merket, ser dere, hvor nøyaktig brattheten på budsjettlinjen nøyaktig er lik brattheten på indifferenskurven U2 i punktet E-merket, så har du strukket deg så langt ut du kan i indifferenskartet med den gitte realøkonomiske rammen CD, og du har gjort det beste for deg selv med å plassere deg i E-merket. Hvor mye etterspør du da? T2. T2. Det alle transportøkonomer alltid vil måtte spørre seg, det er når en forventer at inntekten øker for husstandene, hvor mye øker da inntekten? Etterspørselen etter transport. Så når inntekten har økt fra linjen A, B opp til CD, så har etterspørselen økt fra T1 til T2. Skjønner du? Fra T1 til T2. Så når inntekten øker, så øker da etterspørselen utifra et gitt behovskart, og det at du prøver å gjøre det best mulig for deg selv. Så er det klart at dette er ikke sånn at preferansen er helt gitt. Og det vi er aller mest opptatt av med denne teorien, det er ikke den statiske likevekten, men det er å skjønne endring. Dette er en plattform, modellmessig, for å forstå endring. Eksempel. Sett at det blir en veldig regnfull sommer. I stedet for en solfull sommer, så regner det hele sommeren som i fjor. Hva skjer da med sydenreisen? Da endres preferansekartet. I stedet for U2, så endres preferansekartet ned til U3. I stedet for E-merket, så gjør du det aller best for deg selv når den realøkonomiske rammen CD ender opp med tilpassingspunktet E-dobbelmerket. Da kommer du aller lengst ut i indifferenskurvene med de nye preferansene, det nye indifferenskartet, gitt at det regner hele sommeren. Da skal alle til syne. Hva skjer når indifferenskartet, preferansen har et skift ned til U3? I stedet for at etterspørselen går fra T1 til T2, så går han fra T1 til T3. Da reiser du mer som en følge av endring i preferanser. Og det vi nå søker etter, det er hvordan er det dynamiske bildet når vi endrer inntekt, når vi endrer priser, og når vi endrer preferanser. Så det vi vender tilbake til i neste time, det er hvordan glir dette over til å være en teknikk til å skjønne bedre virkelighetens verden.
For det er der vi skal. Dette er da den enkle modellen. Tre klosser. Preferansefunksjon, behov, realøkonomisk ramme, og du gjør det så godt du kan for deg selv. Da har vi en pause.